fikk en molkegrin, og så kom jeg etter det. Det var noe som fått med. Og just denne stoppen, jeg kunne ut den etter en stund, og så vi at det var en molkegrin. Han var jo vært veldig kjent. Han var mye hjemme hos min pappa, og har jeg kunnet ifra når jeg var 7 år, da han kom til sist. Det går veldig.